Astrup ut av skyggen utstilling rundt oss her. Denne utstillingen åpnet vi i mars 2017. Da var jeg med å kuratere den. Og vi har hatt fine utskiftninger underveis. Nå skal vi altså pakke den ned. Den står en måned til og stenger offisielt 12. januar. En del av bildene som med I utstillingen her, de skal til USA fra juni neste sommer. Så kommer de hit til Bergen I oktober. Og vinteren 2021 så skal de til Stockholm. Så de skal rett og slett ut på en turné. Oktober 2020 åpner utstillingen her I Bergen. Og det blir en veldig stor Astrup-utstilling. Nesten dobbelt så stor som den som nå. Med nye verk ja. Som publikum antageligvis ikke har sett før. Ja, det blir jo det mest fantastiske de har sett noen gang, selvfølgelig. Nei, det blir et møte med en ny kunstner for mange amerikanere, men vi tror at disse landskapene noe som tiltaler veldig mange. Det har vi jo sett på responsen fra turnéen som har vært I Europa, men nå skal det altså Astrup til USA, så det blir veldig, veldig